Klar, ikke til. Ferdig. Gå! Ja, så holder du... Jeg bare holder dem rolig, rolig også. Se alltid fremover. Ikke snu deg. Bra. Ja, kjempebra. Kom igjen. Ikke snu deg. Bare, bare se fremover hele tiden. Ikke, ikke snu deg, bare la deg gå bakover. Kjempebra, veldig fint. Kom igjen, kom igjen. Det er veldig bra. Veldig, veldig bra. Yes, det er litt forsiktig, forsiktig. Veldig, veldig fint. Prøv å ikke snu deg, prøv å gå litt sånn bakover. Sånn er veldig fint. God tid, du har god tid. Ja, du har god, god tid. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Du har god tid. Du har god tid, du har god tid. Kjempebra, kom igjen, fortsett. Det går bra, du har god tid. Den er tom. Ikke snu deg, se fremover hele tiden. Se fremover hele tiden. Går det, har du, det går, går det bra? Du har fremdeles god tid. Ta det med ro, ta det med ro. Bare ta det med ro. Slapp av, pust. Se fremover! Kom deg ut, kom deg ut! Kom ut nå, bare kom ut! Kom ut, kom ut! Kom ut, kom ut! Kom ut, kom ut! Å, Gud! Bra! Du vant innsatsprisen! Jeg tror jeg så helt sånn der Donald Duck ut inne der. Og det var vondt. Fikk jo skikkelig juling. Sinnssykt bra innsats. Nei, altså, jeg skal i hvert fall ikke se på det. Når det kommer på TV, det er i hvert fall helt klart.